Kom inn. Hei. Hei. Martha. Kan du si? Kan du helst det? Ser du fett ut? Vær du hyggelig? Nei? Ja, dere forstår det. Ja. Kan vi få snakke med mora alene? Med mora Med alene? glede. Så hva får dere til å komme hit egentlig? Altså, jeg klarer ikke å styre ham lenger. Han skulker skolen. Eller har han skal vokse? Det er alt for tidlig, du. Vi har møte nå. Du må gå tilbake. Jeg har betalt for det her. Ja, det er alt for tidlig. Du må gå tilbake for at vi skal... Ja, så det er farlig. Nei, mann. Ja, ok. Ja. Så vil du sende ham bort, eller? Jeg er veldig glad i han, men hvis han får det bedre der, liksom. Ja, han får det bedre. Han får jo oppfostring og privatskole og... Jeg skal faen ikke bli sendt. Hva fette Kan dere? du gå ut? Vi er ikke ferdig ennå. Du er fette stygg. Jeg hater deg. Slapp av. Du, vi er ikke ferdig med møtet ennå. Herregud, jeg er fette. Vi er ikke ferdig med møtet. Du setter her. Vil du? Vi snakker på den her. Så du går opp på barnehjemmet. Så setter du deg ned. Det er det du må gjøre. Du må Sett gjøre deg ned. det. Ja. Så sånn. Nei. Ja, han får det mye bedre der. Han får bedre arbeid. Ja, okay. Og det er masse, det er strengt der. Han får deg i seg streng. Ja, men der kan dem som ikke vil, for der er det holdning og ansvar. Altså, jeg lover deg, hvis du sender bort for et helt annet tilstand. Får han noe? Ja. Hvor lang tid? Det skal en måned eller to. Det spørs utviklingen av det. Jo, jo. Det spørs jo hvordan han oppfører seg og mye. Når han kommer hjem, annenhver helg og til jul om det. Skal jeg gå og hente ham da? Ja. Nei, vi må ringe sykebil. Vi må få noen til å hente han.